Hvordan jobber dere for at løypene skal bli best mulig for, for birkebeinerne? Nei, vi starter så fort første snøen kommer om høsten, så begynner vi å tråka sålet. Og tråkar til hver helg og etter hvert eneste snøfall hele vinteren for å få det best mulig. Hvordan forholdene I løpet akkurat nå, og hvordan tror du det blir til helgen? Nei, nå akkurat nå det kjempeforhold, og det tror jeg også det blir til helgen. Med den værmeldingen som spådd nå, så skal det bli noen få varmegrader på dagtid og noen få kaldegrader på natta, så da kommer sporet til å bli kjempebra. Og det mildværet som nå, det trenger vi. For det snøen som vært nå, den vært tørr. Det har vært forholdsvis kaldt når det har snødd, som har gjort at snøen ganske tørr. Og da får den ikke til å bitte seg ordentlig, men det mildværet som vi har nå, det med å få snøen til å sette seg mer sammen, så vi får mye raskere og bedre føre. Det mange som engasjert I løypeforberedelsene? Ja, det meg og faren min, og så har vi med to kompiser til meg som med og kjører, så vi på den biten til løypa som vi har, fram til Nysæteråsen, så vi fire, da, med tre maskiner. Hva det beste med løypeskjøret for Birken? Nei, det aller beste alle de fine naturopplevelsene. Det reser ifra hjemme klokka fem om morgenen og sitter på Dølfjellet og ser sola komme opp, og det helt nydelig. Og så det alle de positive tilbakemeldingene vi får hele vinteren. Så når vi kommer ned rett fra fjellet og begynner å møte de første skiløpere, og folk klapper og viser tommel opp og bukker, og det det som gjør det verdt å drive med. Kunne ikke tenkt å ha gått Birken selv, da? Nei, det har ikke tid til. Det kunne vært artig, men nei. Jeg vil helst sitte I barskjellet.